Hei, mitt navn er Kenneth. Velkommen tilbake til Fantasy-tid. I denne videoen skal jeg komme med min første reaksjon på runde 3 som akkurat ble avsluttet i går. Det vil si at jeg går gjennom litt sånn kamp for kamp og ser litt grann på noe statistikk og litt sånt fra de kampene og snakker litt om de spillerne som er mest aktuelle for oss i Fantasy, hvordan de presterte og hva slags tanker jeg har om både lagene og spillerne i rundene som kommer. Før vi setter i gang skal jeg si litt om programmet denne uka her. Vi har byttefrist for runde 4, det er på søndag klokka 14:25. Det vil si at i dag så kommer det altså en reaksjonsvideo. På onsdag så kommer jeg til å lage en byttetipsvideo. På torsdag så kommer jeg med den hovedvideoen min, hvor jeg ser frem mot runde 3 og ser litt tilbake på hvordan laget mitt gjorde det. Og på lørdag så blir det kapteinsvalgvideo, før da altså fristen er på søndag klokka 14:25. Så følg med gjennom hele uka for innhold rundt Fantasy Eliteserien. Hvis du aldri har sett kanalen før, eller du ikke abonnerer på kanalen, så er det mulig å trykke på den abonner-knappen, så kan du få med deg fremtidig innhold. Og ikke minst, gi en tommel opp til videoen, uansett om du følger kanalen fra før eller ikke. Det hjelper kanalen med å vokse videre. Vi har nå passert 1400 abonnenter. Det er jeg kjempefornøyd med, og setter veldig stor pris på alle dere som har giddet å abonnere på kanalen til nå. Da skal jeg ikke utsette den mer, da setter vi. Og vi starter med den første kampen i runden. Det var Tromsø mot Kristiansund, og der hadde vi jo Tromsø som en ganske klar favoritt før runden startet. I hvert fall var det få som hadde forventet at dette skulle ende 2-3, altså at Kristiansund vinner den kampen 3-2. Det var en ganske sånn åpen kamp med mye sjanser egentlig til begge lag. Det gjenspeiles også i tallene, der det var en XG på 3,22 til Tromsø, en XG på 2,18 til Kristiansund. Det som er verdt å nevne seg er, Sander Kielen fikk med seg 3 mål. Han har gradvis blitt spilt inn i det laget her, hadde 2 innhopp i runde 1 og 2, startet i den andre kampen, i runde 2 mot Viking. Da fikk han også med seg en målgivende og 5 poeng, og så fikk han med seg 17 poeng og 3 skåringer i går. Den siste kommer som i etterkant av en strafferedning. Men han koster 5,5, virker nå, og det skal vel mye til for at han settes ut av det laget nå, så jeg vil tro at det er en spiller som flere ser på fremover, som midtbanespiller til 5,5, og er bare valgt av 0,1% til nå, så det er ikke mange som fikk uttelling for de poengene i den runden her, men absolutt en spennende spiller å følge med på når vi nå skal inn i en dobbeltrunde 5. Isa startet på benken igjen, det er jo en spiller som mange, meg selv inkludert, tok inn fra start av i sesongen, men også verdt å nevne at det ikke ble noe målpoeng på Tufetsik denne gangen. Ruben Alte fikk med seg 2 målgivende fra Kristiansund. Når det kommer til Tromsø sine bekker, synes jeg det også er verdt å nevne. Vi hadde Norheim som var tilbake igjen med 2 assist. Han vet vi jo kan skape noe via disse dødballene. I tillegg så hadde vi Kornik som burde kunne fått med seg en assist. Han var vel den som hadde høyest expected assist i kampen etter Alte. Han hadde 0,55 i expected, eller XA da, i denne kampen. Ruben Alte hadde 0,61. Han fikk med seg 2 assist. Kornik ingen. Så for de som har hatt han inn i laget, det har jeg også hatt, så viser han i hvert fall at han skaper litt offensivt. Ellers Erlien skuffet nok litt. Han var det noen av de som hadde inne som nok satte kapteinspinnet på. Det snakket vi litt om i kapteinsvalgvideoen, at det kunne være en potensiell kaptein denne runden her. Han får ikke til stort, blir 0 målpoeng der. Den av de offensive i Tromsø så stikker av med overskriften her er for så vidt Napoleon Romsås. Han får med seg en scoring. Han har 7 skudd totalt. En XG på 1,32, en XA på 0,13. Så det er vel han som ser farligst ut offensivt fra Tromsø akkurat i denne kampen her. Men igjen, KBK viser at de har noe å komme med, definitivt. Jeg tror
det laget begynner å sette seg litt mer nå. Det blir spennende å følge med på fremover. Sander Kielen også med 3 skåringer. Jeg kan gjette på at det en del som kommer til å vurdere å ta han inn i forkant av runde 5, hvis han fortsetter å holde denne plassen, og det jo all grunn til å tro nå. Den neste kampen vi skal snakke om, det en av de mest spennende oppgjørene i forkant av runden I hvert fall. Vålinga mot Rosenborg på Intility. Det ender med en 2-0-seier til Rosenborg som fortsetter å imponere. De har startet sesongen helt perfekt, får med seg en 2-0-seier her. Verdt å nevne at dette nok litt jevnere eller det ikke så ujevnt som kanskje resultatet skulle tilsi. Det en XG på 1,81 til Vålinga og på 2,06 til Rosenborg. Så får grei uttelling. Vålinga burde nok ha skåret her, har et par gode muligheter som kunne hente I skåring. Det som kan være verdt å se litt på, som jeg tror noe som mange ser på nå, det da Broholm mot Nypan. Hvem av de to det man skal gå inn I dobbeltrunde 5? Hvis man skal tro gårsdagens kamp, så det Broholm som hadde en XG på 1,17, en XA på 0,33. Han har 3 skudd og får med seg en skåring I kampen. Og vel den som leverte denne gangen her, så har vi jo sett forrige gang at det var omvendt, at det var Broholm som spilte til Nypan. Jeg synes nå Nypan på tross av at han ikke hadde de høyeste tallene, han spilte 72 minutter, han fikk også en trøkk, det verdt å nevne, I en situasjon der som gjorde at han ble liggende litt nede. Spilte 72 minutter, hadde en XG på 0,09, en XA på 0,11, men vi vet det med Nypan at der må man nesten følge litt med. Han flink til å komme på disse løpene inn I boks. Veldig ofte den som driver opp, skaper 2-mot-1-situasjoner inn mot 16-meteren, og det kommer til å komme målpoeng der også, utvilsomt. Denne gangen var det Broholm av de to. Ellers så det jo Seid da, Emil Seid, som får med seg 2 målpoeng. Jeg var selv heldig å ha tatt han inn I laget, får med seg både en assist og en skåring før han går av etter 72 minutter. Og det nok også, fordi han litt lavere priset enn Broholm og Nypan, så tror jeg det flere som kommer til å ta inn han også fremover. Og han viser jo at det målpoengen, det så vi I fjor også. Da var det mest assist, men nå ser vi også at han kan komme inn og skåre mål, som han gjorde denne gangen her. En ting til som verdt å nevne med Broholm og Nypan jo at Nypan ryktes jo på vei til Aston Villa. Hvordan det vil prege spilletiden hans fremover og posisjonen hans I laget. Hva slags risiko Rosenborg tør å ta med akkurat nå før en så stor overgang. Det kan det være litt usikkerhet rundt selvfølgelig. Så akkurat nå så setter jeg Broholm hakket foran Nypan av flere grunner. Jeg nevnte at Vålinga burde skåret. En spiller til jeg nevnte sist var Vinicius Becken der. Han synes jeg igjen så veldig bra ut. Altså, han har en XA på 0,47. Han slår noen gode dødballer. Han vel den som har som skaper flest sjanser på hele banen. Han har 5 sjanser skapt og ser bra ut, synes jeg, for Vålinga. Det en spennende spiller å følge med på videre. Så skal vi over til en forventet bunnkamp før sesongen mellom Bryne og Haugesund, og hvis dette var en kamp mellom de to lagene som forventet å ligge nederst, så viser Haugesund virkelig at det det laget som størst favoritt å rykke ned I år. En svak prestasjon mot et nyopprykket lag, der det en XG på 3,09 på Bryne og 0,99 på Haugesund, så stor forskjell mellom lagene akkurat der. Synes Bryne viser seg fra en positiv side. Det har vi egentlig sett tidligere år også, men spesielt på hjemmebane så har jeg troa på at de kan bite litt fra seg I enkelte kamper, og at det kan være et lag man kan gå etter til den 5. midtbanespilleren, 5. forsvarsspilleren og så videre. Fordi de naturlig billig priset, sånn at det gjør jo at man kan få på plass andre spillere I laget. Moreira leverer denne gangen her, får med seg en skåring. Vi har en Strunk som får med seg en
en scoring som en 5,0-spiller, Moreira 5,5. Skriven synes jeg gjør en god kamp, også 5,5. Han tror jeg det kommer til å komme målpoeng fra senere i sesongen. Så der kan absolutt være noen enablers da, som kan gjøre at det lettere å få på plass andre man ønsker, og som spiller 90 minutter. Når det kommer til Haugesund, ikke så veldig mye å si egentlig. De leverer veldig dårlig, men det Eskesen da, som skiller seg ut litt som den eneste farlige spilleren i det laget, men han til gjengjeld den som står bak egentlig alt fra Haugesund. Han har en XG på 0,56, en XA på 0,21. Han har han har 2 sjanser skapt, 5 passninger inn i siste tredjedel. Altså han en offensiv spiller som skaper litt, så hvis man skulle tatt sjansen på en eller annen Haugesund-spiller innen den dobbeltrunde 5, noe jeg tror veldig få kommer til å gjøre, så det i så fall Eskesen som mannen å gå for der. Når det kommer til Bryne, så tenker jeg man må se litt mer på det. Jeg skal snakke litt om det også i video senere denne uka her, hvilke spillere eventuelt som kan være aktuelle fra Bryne fremover, hvis man i etterkant av runde 5 da, hvis man skal få på plass eller bruke de som enablers da, for andre posisjoner. Strømsgodset mot Brann ender 1-2 etter en veldig sen scoring og avgjørelse fra Heggebø, som scorer igjen. Han har sett veldig bra ut i preseason, han har sett bra ut inn i sesongen, og en spiss som de fleste har på, og han viser igjen hvorfor, enkelt og greit. Ser vi på tallene bak, så ble det som forventet en åpen og morsom kamp. Det en XG på 1,91 på Strømsgodset. De hakket bedre enn Brann i første omgang. Brann som maler og maler på har en XG på 3,41 og får til slutt en fortjent seier her etter 27 skudd også som de skaper. Så fortjent at de ender opp med å vinne til slutt, men veldig nær at det blir poeng på Strømsgodset. Det som verdt å nevne der fra Strømsgodset, Thomasson benka igjen. Det mange som har sittet på han, meg selv inkludert. Det en spiller jeg tror vi bare må få ut nå. Fadji leverer igjen. Det også verdt å ta med seg. Han har startet sesongen veldig godt når det kommer til målpoeng. Så har vi en Castro som sviktet mange denne runden her. Det var jo mange som hadde satt kapteinspinnet på han. Jeg snakket om han i kapteinsvalgvideoen og trodde på mange måter at det var en av de beste kapteinene denne runden her. Tallene bak ganske gode. Han har en XG på 0,28 og en XA på 0,77. Så en expected goal involvement på 1,05. Det burde endt opp i målpoeng. Det bare Fadji og Heggebø som har bedre tall, med 1,21 og 1,76 på Heggebø. Så litt tilfeldig det jo at ikke det blir målpoeng på Castro der. Det var også en straffe som ble dømt til Brann, men som ble omgjort igjen. Da trodde nok mange Castro-eier at de skulle få den scoringen. Og så nevnte jeg Heggebø i sted. Han har en XG på 1,52, får med seg den ene scoringen, har 5 skudd og rett og slett farlig frempå. Der kommer det flere målpoeng fremover også, helt sikkert. Og jeg synes Brann tross alt ender opp med å spille en ganske imponerende kamp offensivt, og sterkt å snu det her etter en tøff start der Strømsgodset kunne ha skåret mer enn det ene også i første omgang. Men det ender altså 2-1 til Brann. Fredrikstad-Sandefjord ender 3-1 til Fredrikstad. Det var et resultat litt som forventet, men kampen nok litt jevnere enn resultatet tilsier allikevel. Det en XG på Fredrikstad på 1,22 og på Sandefjord på 2,16, så at det blir endet 3-1 til Fredrikstad, det en del på grunn av effektiviteten i Fredrikstad, men det så vi også i fjor. Fredrikstad var et lag som ofte overpresterte opp mot XG, så man skal ikke henge seg alt for mye opp i de tallene heller, og så fikk de jo også en 2-0-ledelse, og det gjør jo også noe med kampbildet etterpå selvfølgelig. Men Emil Holten fortsetter å levere målpoeng han. Det ble en målgivende på 1-0-skåringen, og han skaffer en straffe som han selv skårer på. Han var også
den som skapte 2-0-skåringen. Jeg trodde med en gang han var nest sist på den, men han fikk ingen assist der, så det ender med en assist og en skåring på Holten, som går av og nå merket 50% i spillet, så han gikk av etter 56 minutter. Jeg hadde litt tro på at det skulle komme flere målpoeng der utover i kampen. Han så veldig bra ut her. Men for de som eier Holten, så ble det en god runde allikevel, selvfølgelig. Oehlenschläger, han skårer 2 mål og har ikke kanskje de beste tallene bak, men det ender allikevel opp med 2 skåringer, og det gjenspeiles i den effektiviteten som Fredrikstad viser, rett og slett. Og fått en god start, litt sånn som forventet, men mange hadde nok forventet at Fredrikstad skulle holde nullen. Stray Molde ble nevnt som en potensiell kaptein. Han skapte ikke all verdens i den kampen, og nullen røyk. Men offensivt så leverer jo Fredrikstad Emil Holten da. Holten har en XG på 0,79, men det er jo på grunn av at det straffesparket. Han har en XA på 0, men det ender med en målgivende likevel. Det er jo et oppspill der han egentlig står og nærmest holder unna mann bare. Litt sånn den typen han er. Hvis vi ser på Sandefjord, så er det Dunsby som er den som skaper mest offensivt for de, men utenom Stian Kristiansen da, som skårer der. Men Dunsby har en XG på 0,47, en XA på 0,12 og en expected goal involvement på 0,59, så han så ganske bra ut, og han vet vi jo erfaringsmessig er en potensiell god fantasy-spiller også. Så ja, det er vel det som er å nevne fra den kampen. Ender 3-1 som sagt. Holten fortsetter å levere. Oehlenschläger skårer mål. Ingen null denne gangen her, men Fredrikstad slipper ikke til så mye heller, så det kunne på en god dag ha holdt inn her også. Da ser vi mot KFUM Sarpsborg, som ender 3-1 til Sarpsborg i en solid seier for dems del. Vi snakket litt om dem i byttetips-videoen, at Sarpsborg har sett gode ut, og her ender de med å vinne 3-1. En sterk seier borte mot et KFUM som kanskje var hårfine favoritter før kampen startet. Det er en XG på 0,74 på KFUM og 1,61 på Sarpsborg, og det gjenspeiles også i skuddstatistikken med 5 til KFUM og 14 til Sarpsborg, som viser at dette er en på papiret ganske fortjent seier. Det som er verdt å ta opp her er jo selvfølgelig Daniel Karlsbakk, som ender opp med å skåre 2 mål og få en assist og få med seg hele 16 poeng, og har startet sesongen helt strålende med 4 skåringer og 1 assist til nå. Så jeg tror det er verdt å tenke på han fremover. Jeg tror det er mange som skal ha en erstatter for Kasper Høeg etter hvert, nå når Glimt sine kamper har blitt utsatt på grunn av Europacup. Der er det jo noen utsettelser som gjør at de blanker noen runder, og da er det mange som skal ha ut Kasper Høeg, og da tror jeg Daniel Karlsbakk kommer til å være en populær mann. Han har allerede steget også til 6,1, så det er en spiller å vurdere å ta inn, definitivt. Andre spillere så synes jeg det kan være verdt å nevne Skjer, som er skuddvillig i den kampen her, som har 5 skudd totalt, og er en av de spillerne som ender opp da også med, eller han er den spilleren som ender opp med høyest expected goal involvement. Han har en XG på 0,63, en XA på 0,08, og da en XGI på 0,71. Så faktisk bedre tall på han enn Karlsbakk, som hadde en XG på 0,45 og skåret 2 mål, og en XA på 0 og få med seg en målgivende. Så effektivt fra Karlsbakk, men han ser absolutt ut som en spiller som kommer til å fortsette å skåre mål. Jeg tror Sarpsborg er et lag som kommer til å fortsette å skåre mål. Jeg synes de ser veldig bra ut, og litt sånn typisk sånn lag man må henge seg litt på. Så det blir spennende å se nå fremover om de klarer å fortsette det kjøret de har startet på. Da skal vi hoppe over til HamKam Viking, som ender hele 2-5 til Viking. Det var jo en kamp jeg snakket om i byttetips-videoen. Jeg sa jo at HamKam har vært en av lagene som har sluppet til mest denne sesongen. Samtidig så var det liksom vanskelig å tolke de tallene, fordi de har møtt Bodø/Glimt, som av naturlige årsaker er en av de tøffeste kampene i eliteserien.
Viking også hadde vært laget som hadde skapt mest til nå, og når det kom til den kampen her, så viste det seg virkelig. Der vinner Viking 5-2. Ser vi på XG, så er det 1,39 til HamKam, og det er 2,73 til Viking. Men det er også litt fordi Viking slipper seg ned på i andre omgang i den kampen her. Henrik Falkner leverer igjen et selvmål, men 2 skåringer andre veien, så det er strålende fra en forsvarsspiller. Det blir også da 12 poeng. Jeg tror det er litt surt for mange av de som satt på Heggheim, som ender opp med eller det at Viking slipper seg litt nedpå, for det ender jo med at de får 2 baklengs. Det var nok mange som øynet at de skulle holde nullen i den kampen her da. Ellers så er det jo da Tripic som leverer igjen. 1 scoring og 2 assist på Zlatko Tripic. Og ser vi på disse XG-tallene, så har han en XG på 0,80, en XA på 0,47 og en expected goal involvement på 1,27, som selvfølgelig er høyest på banen. Han leverer som alltid, og ja, kan fort ende opp med å bli den store poengplukkeren i Elitserien i år også. Joe Bell får med seg nok et målpoeng. Det er jo bonus for oss som sitter på han. Han gjorde jo det også i preseason. Mange tenkte jo at det kommer ikke til å fortsette, men han har levert til nå i sesongen han, og fortsetter å plukke målpoeng. Får med seg en assist nå. Og så er jo spørsmålet rett og slett om HamKam er et lag å angripe i år. Mye kan tyde på det hvis vi skal se på de første serierundene nå. De slipper til mye mot, rett og slett, men nå har de jo møtt da Bodø Glimt og nå Viking, som er 2 av lagene som er tippet helt i toppen selvfølgelig. Så vi får nå gi dem litt mer tid, men dette ser ikke bra ut fra HamKam så langt, og jeg synes absolutt det er verdt å begynne å sikte seg inn på de lagene som møter HamKam fremover, fordi det her holdt ikke helt mål, rett og slett. Da er vi over på den siste kampen i serien, og det var Molde mot Bodø Glimt. Det var jo det store toppoppgjøret her. Riktignok Molde ikke vært noe topplag til nå, men de viser klar bedring her å få med seg 2-2 i en kamp som kanskje Glimt bytta seg litt ut av, eller de falt litt ned på etter at de ledet 2-0 etter første omgang. Så kommer Molde tilbake og får med seg et sterkt 2-2-resultat. Det som nok irriterte mange var jo at Kasper Høeg var på benken. Det snakket jeg om i kapteinsvalgvideoen, at det er den der lille risikoen for at han skal få litt tid på benken, ettersom Helmersen leverte også en scoring nå mot Lazio. Det var kanskje på tide at han skulle få en kamp fra start. Det fikk han nå, og Høeg klarte heller ikke å levere noe fra benken som innbytter, og det gjør at det er veldig mange bittre fancy-spillere der ute som hadde satt kapteinspinnet på Kasper Høeg, og taper mange poeng mot oss som satte kapteinspinnet på Zlatko Tripic. Akkurat nå så er jeg bare glad jeg ikke satt på Kasper Høeg, for da hadde jeg sikkert gjort det samme. Av spillere å nevne der, så synes jeg, altså fra Molde, så er det Engård som ser skapende ut. Hvis vi ser på tallene, så har han en XG på 0,33, en XA på 0,34, som da gir en expected goal involvement på 0,67. Det er bare Berisha da, med straffesparket sitt som får bedre tall enn det. Helmersen kommer til litt. Jeg vil tro at hadde Høeg startet den kampen her, så hadde det sikkert vært målpoeng på han. Men det gjorde han ikke, heldigvis for oss som ikke hadde kapteinspinnen på han. Men ja, ellers som nevnt, det er litt spennende å se Molde bedre enn tidligere. Så blir det spennende å se da om de klarer å fortsette på det sporet her, eller om dette var rett og slett bare litt sånn, de møter Bodø Glimt, de klarer å mobilisere, det er mange gode spillere der. Det er fort litt sånn det ofte blir, at de klarer å ta ut litt ekstra. Vi har jo sett det også i Europa, at de har klart det. Så får vi se nå når de møter andre lag i Elitserien, om de kan klare å heve seg litt og få rada på noe seier etter hvert. Det var alt for denne gang. Det var min første reaksjon på alle kampene i Elitserien i runde 3. Disse videoene her blir litt sånn
prat rundt kampene og spillerne og så videre, så ikke sikkert det for alle, men de som liker å følge disse videoene også, sett gjerne en tommel opp. Om du liker å følge med på Fantasy Eliteserien og ha innhold på norsk på YouTube, så ta gjerne og trykk på den abonner-knappen, så kan enda flere finne kanalen i fremtiden. Ellers så minner jeg igjen på å melde dere på Fantasy Tid-ligaen hvis dere ikke har gjort det. Ligakoden finnes her. I tillegg så kommer jeg til å pinne det som en kommentar under videoen, sånn at du enkelt kan melde deg på ved å klikke på en lenke. Så sjekk ut det, så ses vi igjen senere uka til byttetipsvideo i morgen, hovedrunden på onsdag og kapteinsvalgvideo på lørdag. Vi snakkes snart.